og også tidligere en slags sånn terrorist for PLF, PFLP. Ja, men han ble jo tatt med dynamitt, men han skrev på Facebook at hvis vi skal begynne å si sånn at den som har lidd mest alltid har rett, så kommer Israel til å vinne, for det er ingen tvil om at Israel har lidd mest. Mm. Så den, og det var klokt sett og sagt av Lars Gule. For den, men i hvert fall denne problemet til Israel er også den at vi har en oppfattelse av hvordan et offer skal bli. I hvert fall har venstre sinne. Og det er at av motgang og hat og fordømmelse så skal du bli elendig og stakkarslig. Det er sosial teori, ikke sant? Altså det er, mens jødene passer jo ikke inn. De har 22% av verdens Nobelpriser. Mm. Etter å ha blitt forfulgt og diskriminert og ikke sluppet inn på Harvard. Ikke sant? Hva faen er det her? Du skal være, mens palestinerne passer perfekt inn, ikke sant? De er bare elendige totalt. Altså, sånn, eller på enhver statistikk så kommer Palestina elendig ut. Mm. Og dermed så er de, har de rett. Men er det så på at det er jo, det motargumentet er jo også den, skal vi si, langvarige undertrykkelsen at palestinske folk er blitt som det er blitt, og på grunn av Israel, da? Er ikke det altså det første motargumentet til det du sa nå? Jo, det er, og det er jo ikke riktig, ikke sant? Det er fordi at da fratar man, har Palestina hatt de samme mulighetene, da, eksempel som Israel? Det er ingen tvil om at det som er problemet til palestinerne, da, for å si det sånn, det er jo at de har sviktet seg selv, og de har blitt sviktet av sine ledere, og de har tapt konflikten med Israel. Men det er denne her, de har ikke forstått hva de har stått opp imot. Det tror jeg er det kjernen i den palestinske. Og de har hatt ledere, altså for, hvis du tar palestinsk motstandskamp da, mot Israel, så hadde du først disse som slåss imot før staten Israel ble opprettet. Da hadde du en muftin av Jerusalem som dro til og snakket med Adolf Hitler, ikke sant? Og så mislyktes de, staten Israel ble opprettet. Og så hadde du da den første, og så hadde du da en allianse, 5 arabiske stater som går til krig, og så mislykkes. Og så har du neste generasjon med, som da kommer med Yasser Arafat, og denne med Vietnamkrigen, med Algerikrigen, og er dette antikoloniale sporet, og de mislykkes. Altså, det morsomt er jo, altså i Norge så er vi veldig opptatt, altså PLO ble opprettet i 1964, mens seksdagerskrigen skjedde i 1967, så vi har da en frigjøringsorganisasjon som liksom i norsk terminologi liksom slåss for å frigjøre områder som enda ikke var erobret da den ble opprettet. Og det bare viser jo hvordan at det er noe med den norske historien som ikke fanger helt det fulle og hele palestinske perspektivet, da, for å si det sånn. Kan jeg bare skytte, det er jo, dette er jo det fine med å ha det her inne, synes jeg, om alt mulig slags, om det er fra økonomi til politikk, at du er fritenker og frittalende, men hvordan synes du, skal vi si, det blir ikke dine kollegaer, men altså, norske politiske kommentatorer, det har jo vært noe, et par gjester her, blant annet, som har snakket om det har vært i andre podcaster, men er det, og vi har jo snakket om det her tidligere også, at det er litt sånn, enten er du inne eller er, så er du utelek i lille Norge når du kommer til offentligheten, at er det veldig mye forbehold, synes du, av norske politiske kommentatorer, eksperter, journalister, når du kommer til Israel og Palestina? Det ene er jo at hvis du tar sånne typiske Midtøsten eksperter da, i Norge, som Hilde Henriksen Våge, eller Utensjån, eller
hva heter han siste, han Jensen Hagen eller hva det så jo det, de jo mennesker som, synes jeg, i veldig grad velger den palestinske historien, og som sier at den sann. At det, jeg tror til og med Henriksen Våge mener jo at det var Israel egentlig som skapte seksdagerskrigen. Ikke sant? Og er veldig, eller norske Midtøsten-korrespondenter, Odd Kvarsten Tveit, og for å ta igjen da, eller Sissel Wold i NRK, for å ta en andre. Alle de er jo klart på et palestinaspor. Men det jeg mener er feil i alle fortellingene, så er at de velger denne, de går også for dette koloniale perspektivet. At dette er liksom en kolonialistisk settlerstat, eller i hvert fall de grenser til det. Ikke sant? Altså du har Hilde Henriksen Våge er jo veldig sånn at bare man legger press på USA, så skal dette løse seg. Mm. Det har vært hennes, med andre ord, Israel er en amerikansk satellitt, koloni på fremmed grunn. Så det er bare feil, mener jeg. Og så er det denne, det er jo klart at i et sånn, og det er kanskje der det blir ubehagelig da, det er jo at i Norge så har jo den situasjonen at veldig mange er bekymret for jødehat eller antisemitisme, ikke sant? Vi har jo undersøkelser som viser at at i hvert fall i noen grad er et problem, og hvis du snakker med det jødiske miljøet i Norge, så er de veldig tydelige på at det er et problem, de føler seg ikke trygge. Ikke sant? Og det er jo et paradoks at etter det største terrorangrepet og massakren på jøder etter holocaust i Israel, så hører du om norske jøder som vurderer å flytte til Israel. Altså, det er et eller annet der, så kan man si, er de da villige, men de har i hvert fall en påtagelig rett. Men det som er morsomt med Norge er at vi har en voldsom opptatthet av jødehat, da, for å ta Marte Michelet for eksempel, som har skrevet en bok som har kommet etter hvert i en nesten uendelig antall versjoner, fordi at det har vært så mange feil i den. Mm. Men hvis store tese er at Hjemmefronten og Milorg fikk vite om de tyske planene, og handlet gjorde ikke nok. Og så har vi side opp og side ned med diskusjoner om hvor jødehatene vi var, altså det er liksom, var vi jødehatene i svært stor grad, eller bare i stor grad, eller i middels grad, men det er ingen tvil om at vi hadde en sånn en kjempestor elv av jødehat i norsk åndsliv. Og så kom vi da til i dag, hvor vi har en jødisk minoritet som føler seg truet, og vi har statistikk som viser at det finnes jødehat, men samtidig så finnes ikke jødehatere. Det er ingen som hater jøder. Det er ingen som det er en og annen anonym tulling av en islamist eller en nynazist eller ekstremmarxist som viser til det på Twitter. Men denne redselen er da egentlig, og i den grad det finnes et ubehag, så blir det forklart ved staten Israel at det er staten Israel som skaper jødehatet for gjennom sine handlinger. Altså styresmaktene, ja, regjeringen. Ja, fordi at Israel gjør så forferdelige ting at det blir masse aggresjon, og noe av den aggresjonen blir oppfattet som ubehagelig av jøder, og dermed Israel er alle problemers mor da, også jødehatet. Hvis ikke Israel hadde vært et så jævlig samfunn, så ville norske jøder hatt det helt topp. Det er litt sånn, det er den sånn store selv, det tror jeg er den norske selvforståelsen av det problemet. Men jeg husker jo bare sånn for å være 82 år gang, og det har jeg snakket om podcast mange ganger før, altså 2000-tallet, og jeg har jo aldri satt meg inn i historien i seg.